I 1992 var Juster, Krumpen og Kleveland på tribunen for å se Ivar Hoffs Lillestrøm mot Ottos Rosenborg. Nils Arne vinner cupfinalen, men taper brilleduellen. Mens i Barte-finalen ble det en maktdemonstrasjon. Ja, det måtte være fabelaktig å se på. Hovedstadsnatten blir trøndersk, og til og med Oslofiffen går bananas. Besøkte en gammel tante og så på den der, da. Og jeg synes jo det var artig, vi. Året etter er det nordlendingene som inntar hovedstaden. For vi skal slå dem, vi skal dunke i det. Vi er best på tribunen, ja, vi er best. Både på tribunen og på banen. Nei, på banen er bare flaks, men de vinner på flaksen. Hvor mye vinner dere da? 7-8-0, noe sånt. Og flaks har de, Tom Kåre Stauruk blir kampens helt, men bankettens klovn. Fingrer med kaka, spiser med hendene, og enda verre, spiser buffet uten hender. Det var ingen som så det. Mitt navn er Erik Soler. Jeg er proffagent. Erik Francisco Soler skal ta med seg noen ganske rå folk på cupfinalen i 97. Det er som direkte på klubbene og på manager- og direktørnivå som vi tenker på den sammenhengen. Da. Selvsikker er også Kjell Roar Kåsa før møtet med Godse. Kåsa, hvem kan vinne? Vålinga. Etter matchen er han bare fjollete. Først så er jeg med å senke Vålinga, så får jeg sparken i Stabæk. Og så er jeg cupmester med en gang år etter. Det er liksom... Hans Majestet Kongens pokal ble første gang utdelt i 1879. Pokalens kanskje mørkeste stund skjedde i høsten 98. Det hadde ikke holdt med denne her uten klær. Og når han får muligheten til å være en god vinner, lar han den suse forbi. Du spiller en kjempekamp, så står Jørn Jampal og gjør en kjempeblemme på andre siden av banen. Tenker du noe på det? Hvordan har du følt det? Nei. Du vet kanskje hvordan jeg selv å være i den situasjonen? Nei. Raimond Kvisvik øver seg til møte med kongen, men det er RBK som vinner årtusens siste gull. Ja, her på utestedet Scotsman i Oslo er supporterfesten i full gang. Eller hva sier dere? Og i 2001 står Bjarne Berntsen for cupfinalehistoriens feteste kommentar. Nå har du fått ditt eget nummer her i Oslo. Revynummer. Jeg har mange nummer i Oslo, men bare et revynummer. Hahaha.